Det er fredag, og jeg kjører hjem fra Bø til Oslo etter jobb. Jeg kjørte gjennom fjellovergangen fra Bø, Bø til Notodden, og det var utfordrende. Mange kjører uforsvarlig måte, og så kunne vært helt annerledes hvis det kunne ha skjedd noe som ikke er behagelig på veien. Men det som er glede er at jeg klarte meg å kjøre hele veien. Altså nå har jeg tatt et stopp her i Kongsberg for å fylle på bensin. Og jeg gleder meg til å komme meg hjem. Det har vært en fin fredag, håper. Den siste delen av den fantastiske fredagen, som er ukes beste fredag, beste dag i mine øyne. Så gleder jeg meg til å komme meg hjem, så blir det middag og lesing og jobbe med arbeidskraft, så blir det bra. Og jeg gleder meg til å kose meg med min, kose meg helgen sammen med min lille familie. Vi er tre i hele familien vår her i norske livet vårt. Vi er glad i livet vårt. Vi er stolte av å være her og vil være bidra. Ønsker bare å samle sammen. Håper det ordner seg etter hvert. Yes, det har vært en fantastisk nydelig fredag på jobb og kjøringen til nå her i Kongsberg, og håper det blir bra, blir nydelig kjøring fremover slutten av siste delen av veien. Fantastisk. Ønsker alle en riktig god helg. Ha det bra.